Nettpirater må få bøter så det svir, helst opp i millionklassen. Det mener en jusprofessor. Siste offer for piratvirksomheten er suksessfilmen Max Manus, som nå kan lastes ned ulovlig fra flere nettsteder. Årets kinosuksess Max Manus er tatt av nettpirater. Piratkopier av storfilmen kan nå bare to uker etter kinopremieren lastes ned ulovlig fra flere nettsteder. Tusenvis har allerede lastet ned filmen, og antallet øker for hver time. Vi ser på det som veldig alvorlig og kommer til å følge opp dette med de midler vi har til rådighet. Vi kommer til å politianmelde i den grad vi finner grunnlag for det. Men jusprofessor Jon Bing tror at andre enn politiet må mobilisere mot denne type kriminalitet. Det er fåfengt hele tiden å skylde på politiet, så hvis man i stedet så på å forbedre mulighetene til rettighetshaverne for selv å forfølge sine egne rettigheter, så ville det kanskje være et skritt i riktig retning. Nettpiratene må få en skikkelig smekk på fingrene i form av et klekkelig erstatningskrav, mener professoren. Det må i hvert fall være så stor at prosessfullmektigens honorarer dekkes med en faktor på 2 eller 3. Så la oss si 2-3 millioner kroner. Vi ser også i flere land i Europa så har myndighetene satt i gang straffetiltak mot folk som driver ulovlig nedlastning. Vi forventer nå at også norske myndigheter setter sånne tiltak i verk.